Sett og holdt på med mobilen din. Kan jeg sitte og filme nå? Ja. Opp den lange bakken her, og den er nesten bratt. Hæ? Ja. Ja, det grannet i hvert fall så litt det grannet bratt ut. Ja. Men det gikk jo utrolig fint da. Ja. Det er en gressklippe, det kommer som støttom. Er det en gressklippe? Nei, den! Åja, de klipper gress her, ja, ja, det gjør de. Da blir det litt tungt. Ja, det er jo bra de gjør da. Hæ? Ja. Det er jo kjempebra å klippe gress her. Sånn at det kommer til å spille med spinner. Ja, ja, ja. Ja, så du er klar for enda en tur da? Ja. Synes du det var artig? Ja. Vet du, det synes jeg også. Og det var jo det som var litt av det fine her. Det var at det gikk an til å bremse. Man kunne selv kontrollere om det skulle være skummelt eller om det skulle gå fort. Men så var det jo nesten ikke skummelt da likevel. Sant? Ja. Det synes jeg var fint. Det synes jeg var veldig fint. Men når jeg slapp skjæla som terren, ja. Da var ikke jeg redd. Nei, det var det ikke, jeg vet ikke. Snart slipper sæle seg. Slipper sælene, ja. Snart gjør de det. Ja. Vi skal ikke ta oss verre sæle. Hæ? Vi skal ikke ta oss verre sæle. Hva du sa? Vi skal ikke ta verre sæle. Nei, vi skal ha på sikkerhetsbeltene, ja. Ja. Ja, dem må vi ha på. Ellers så blir det for bratt. Ja, ja, ja. Nei, dem må vi ha på. Ellers så dett ut. Ja. Det er stein også. Ja. Nei, dem må vi ha på, ja. Sånn kan vi ikke... Nå kommer det i bru. Gjør det det? Ja. Oi, oi, oi. Det blir spennende. Og så står det på skiltet frempå her da, så står det når heiskroken slipper, og det er jo den frempå der. Ja. Når den slipper, da må du ta spakene som er på siden her. Ja. Det er den her. De må ta helt fremover, og de er jo fremover nå. Og tar man dem bakover? Ja, tar vi de bakover, da bremser den. Ja, nå er det snart. Snart altså, så slipper vi den løs, den kjelken her altså. Hæ? Ja. Da er fotene mine er litt på plass. Oi! Ja, oi! Vi så det, boom! Hæ? Den får ned tilbake. Åh, nå går det nedover, oi! Her går fort, det bremser litt da, altså! Hæ? Her går fort! Oi, oi, oi! Ikke brems! Ikke brems! Åh, ikke brems! Det går jo så fort! Det var jo kjempeartig! Åh! Åh, du verden! Nei, jeg bremser i deg! Jeg bremser i deg nå, altså! Jeg bremser i deg, nei! Oi, oi, oi! Nå bremser jeg! Torsak, kom bort her! Nei, da, nå bremser jeg ikke! Jeg bremser ikke! Åh, det gikk fort! Ja! Sakte, står det! Og så står det, kjør sakte! Banen slutter! Brems, står det! Oi, du verden, kan du bremse den når du tok det? Skjønne her! Det gikk fort! Ja! Det tok litt over et minutt å kjøre hit! Ja! Det var jo bra! Da ser vi! Takk for oss! Ja!